klimarisiko kort forklart skal jeg ta for meg og gi egentlig et lite sånn krasjkurs i hva egentlig klimarisiko. Og for å starte så må vi begynne med en graf som sikkert mange av dere har sett før. Denne grafen her går tilbake 800 000 år. Men realiteten at vi må faktisk 3-4 millioner år tilbake for å finne like mye CO2 som det du har i atmosfæren i dag. I september så hadde vi 411 ppm, som på en måte enheten som man måler med, og det veldig, veldig mye. Og nå vi allerede rundt det nivået, hvor, som man må unngå for å begrense oppvarmingen til godt under 1,5 grad, som målet vårt. Og nå kommer Tore Furuvik fra Bjerknesenteret tilbake til dette med klimaendringene, men bare for helt kort, vi vet jo konsekvensene av at vi slipper ut med CO2. Og det er jo oppvarmingen globalt. Dette varmekartet fra NASA, det viser egentlig at der oppvarmingen skjer raskest, det i nordområdene. Så vi snakker om at temperaturen globalt har økt med cirka 1 grad sammenlignet med før industriell tid, så har altså oppvarmingen flere grader varmere i de nordligste områdene på kloden vår. Dette her stiller kommunene og beslutningstagere i næringslivet for så vidt og får to viktige spørsmål. Det ene spørsmålet det hvor store utslipp har vi som virksomhet eller vi som kommune, og hvordan kan vi gå fram for å kutte de raskest mulig? Det andre spørsmålet det hvordan vil klimaendringene og klimapolitikken som vi ser komme påvirke oss og vår virksomhet? Det første spørsmålet det handler om klima, og det ofte det spørsmålet som vi stiller oftest. Men det andre spørsmålet det klimarisiko. Så uavhengig av hva man selv måtte mene og tro om klimaendringene og dette så farlig, så det en erkjennelse om at uansett så kommer klimaendringene, de skjer, og klimapolitikken den strammes til, og vi ser også at det veldig mye teknologi og endring i markedet som får store konsekvenser for oss uansett. Han som satte klima, strukturerte klima som et risiko, finansiell risiko, han heter Mark Carney. Og han var for inntil tidligere i år, så var han sentralbanksjef i Storbritannia. Og han var også den som inspirerte oss når vi begynte å gå i gang med klimarisiko som et tema, og begynte å jobbe med det. Og det han gjorde, han delte egentlig inn dette med klimarisiko i tre element. Og jeg kom til å bruke dette foredraget i tråd med den indelingen som Carney kom med første gang i 2015. Og den indelingen det går på at klimarisiko det handler om tre ting. Det første det fysisk klimarisiko. Og det at klimaendringene de kan gi store skader på natur, infrastruktur, bygg, vei og så videre. Og det følger jo av flom, ekstremnedbør som kommer av et varmere klima. Det andre det kanskje det vi forholder oss oftest til, det overgangsrisiko. Og det jo at når politikken strammes til, vi får ny teknologi, så endrer det både etterspørsel og mange markeder. Og holdninger til forbrukere kan endres. Og det siste, det ansvarsrisiko. Og det går jo når klimaproblemet blir mer og mer akutt, så stiller også flere spørsmål. Hvem det som har ansvar? Og hvem det som må betale for de skadene som har skjedd? Og hvem det som eventuelt ikke har gjort nok for å begrense klimaendringene? Så vi begynner da med den fysiske klimarisikoen. Bjørn Samset, en annen klimaforsker fra Cicero, han har sagt at det vi må forvente oss nå, det at det blir slutt på vanlig vær. Vi kan forvente oss et varmere vær og mer ekstremvær. Og i vår del av verden så betyr det enda mer regn, kraftigere regn, om ikke det blir flere dager, så vil mange steder oppleve at når det først kommer nedbør, så blir det kraftigere. Og konsekvensene blir flom, ras og så videre. Tørke et annet sted. Men så sier han også at det skjer så store endringer nå at det vanlige været på en måte forbi, fordi det stadig kommer nye overraskelser. To eksempel fra nyere tid viser dette her. Det ene er fra Vestlandet, hvor i 2019 så skrev Nasjonen om denne kjøttfabrikken i Evanger, som måtte stenge ned, fordi at etter flere flomhendelser, så kom NVE til slutt fram til at de ikke lenger ville flomsikre dette området.
fabriken måtte stenges ned, og de måtte finne på noe annet. I Moserskalaen så var det tørken som fulgte av ekstremvarmen i sommeren 2018, hvor du ser at man måtte da importere ekstremt mye mer høy og halm enn det som man har gjort tidligere. Så to helt ulike hendelser, men som begge er resultat av den fysiske klimarisikoen. I denne uken her, Anne sa jo at man må hele tiden oppdatere disse presentasjonene her, og denne uken her så kom det en ny rapport fra FN som er veldig interessant, men også alarmerende. Det den gjorde, den viser klimarelaterte krise globalt, og så sammenligner den 20-årsperioden 1980-1999 og 2000-2019. Og denne grafen her, den viser da de øverste runde boblene, de viser 1980-1999, og man ser på nesten alle klimarelaterte krisetyper, så ser du at det er en veldig, veldig stor økning fra 1980 til 1999 til de siste 20 årene vi har bak oss. Ikke minst på oversvømmelse, som er der vi har flest hendelser, men også på ekstreme temperaturer, så ser du også at det er en veldig, veldig stor økning i antall. Storm like så. Men felles er altså på alle disse, så ser du at det er en økning, at det skjer hyppigere. Og hvorfor er dette relevant når vi da snakker til aktører i Agder? Jo, det er jo fordi at det er ikke bare på en måte, de fysiske klimaendringene i vår eget region der vi selv bor, som har konsekvenser for oss. Det kan også være ting som skjer andre steder i verden. Et eksempel er jo igjen tilbake til 2018, når det var så varmt i Norden. Så måtte kjernereaktorene i Sverige stenges ned fordi at de ikke lenger kunne bruke havvannet til å kjøle reaktorene med. Og vi er en del av den nordiske kraftmiksen, og dermed så får det også konsekvenser for oss. Eller kan ta et selskap som Hydro, som i et intervju med energi og klima, så sier de at den største klimarisikoen de står overfor, det er ekstremvær. Og det er nesten uavhengig hvor i verden de opererer, så har de altså opplevd ekstremvær som følger klimaendringene, og de ser det som den største risikoen for deres virksomhet. Og dette har også Miljødirektoratet sagt, at den største fysiske klimarisikoen for Norge, det er egentlig det som skjer andre steder i verden, fordi at vi er så tett integrert. Så er det viktig å få med seg også at når vi snakker om fysisk klimarisiko, så er det ikke bare på land det skjer endringene. 93% av all den ekstra varmen som følger av drivhuseffekten, den har blitt tatt opp av havet siden 70. Og det er Siv K. Løseth, forsker ved NORCE, som sier. Og det vi ser blant annet er at vannet blir havere, vi ser at artene forflytter seg mot pole og kaldere vann. Og i det hele tatt, det har store konsekvenser. Spørsmålet for en havnasjon som Norge er jo hva for det å si for fiskeri, for havbruksnæring og så videre. Den andre type risiko, det er overgangsrisiko, og det er jo gjerne det vi oftest snakker om. Særlig i et land som Norge, som blir så sterkt oljeavhengig. Og vi lever altså i en region som har sagt at vi skal være den første kontinentet i verden som blir netto nullutslipps, altså når netto nullutslipp innen 2050. Og denne grafen her, den viser jo egentlig det vanvittige fallet som nå man skal få til i klimagassutslipp de neste 30 årene frem mot 2050. Da skal alt i null. Og hva konsekvenser får det for markedet, teknologien og politikken? Jo, vi vet blant annet på politikken, så vet vi at den blir skjerpet. For et par uker siden så kom EU-kommisjonen og sa at målet om 40% utslippskutt innen 2030, det er ikke lenger nok, skal vi nå nullutslippsmålet i 2050, så vi foreslår 55%. I forrige uke så sa Europaparlamentet at nei, det er ikke nok, vi ønsker 60%, og nå forhandler EU-institusjonene om hva det nye klimamålet skal være. Men at det blir en forsterket klimamål, det er helt klart. Og det blir kanskje heller ikke siste gangen frem mot 2030, hvor vi sier at vi er nødt til å stramme til målene. Og for Norge, norske kommuner, stat, fylke, så får dette direkte konsekvenser fordi at vi er medlem av EUs klimapolitikk, vi er EØS-medlem, vi tar del i kvotemarkedet, og EU og Europa er også de viktigste handelspartnerene våre, så dette er viktig å få med seg. Vi ser allerede hvordan ny teknologi truer gamle forretningsmodeller. Her er det et eksempel fra Dagens Næringsliv,
hvor man ser at når forbrukerne etterspør stadig mer elektriske biler, ja, så får man plutselig et problem hvis du sitter på veldig mange fossile bruktbiler, da faller de i verdi om man gjør store tap. Man har en vanvittig bevegelse innenfor finans. Den europeiske investeringsbanken, den kom fra et år siden og sa at vi vil ikke lenger investere i fossile prosjekt. Og i ettertid, hver uke nå, så er det egentlig nye store bankkonsern som sier det samme. Enten at man ikke vil investere i fossil energiutvinning i Arktisk, i fossil energi i det hele tatt, men at det er en stor endring der pengene går fra fossilt til fornybart, det ser vi en klar trend på. Og norske finansaktører, her er eksemplifisert med DNB, som sier at ja, kan du vise til lavere utslipp, så får du også bedre og lavere rente. Her et annet eksempel. Selskap som på en måte gjør anbefaling i markedet, skal du kjøpe eller selge aksjeselskap, så sier man at til og med de vanskelige sektorene, så må man ta inn over seg klimarealitetene. Og da sier man blant annet at ja, store sementkonsern i Europa, en av de sektorene som virkelig er vanskelig å avkommunisere, de må prise inn den kostnaden det vil, som det å kutte utslipp representerer når de legger frem sine verdianslag i selskapet. Og gjør man ikke det, ja, så anbefaler de at man selger seg ut. Vi ser også at det er endringer for brukerne. Her er et eksempel fra Storbritannia, hvor Shakespeare-teateret Royal Shakespeare Company, de sa opp en sponsoravtale med BP, fordi at studentene ikke lenger ville at gå i et teater som var sponsor for fossil energi. Vi ser IKEA, de adresserer på en måte ungdomsklimaengasjement og sier at de dropper noe kjøtt i kjøttbollene sine. Veldig mange de sier at det viktigste for oss det er en stabil og forutsigbar politikk. Men er det én ting vi er helt, helt sikre på, det er at politikken som kommer til å bli ført de neste 10 årene, det kommer til å være brå, og det kommer til å komme plutselig, og veldig mange kommer til å si at det er urettferdig, at vi ikke har tid for å forberede oss. Vi ser her eksempel fra egentlig hele Europa på sånn type politikk. Og jeg tror at jo lengre vi kommer i 2030, klimamålet, vi ser at vi står lengre og lengre fra klimamålet, vanskeligere nå, så kommer også politikerne til å se et behov for å stramme til og gjøre mer dramatiske grep. Og jeg tror at den beste måten å forberede seg på, det er egentlig bare å være forberedt på at her kommer politikken til å bli strammere, at det er gjennomgangsmelodien. Så er den siste. Og det er ansvarsrisiko. For når folk går over til elbil, folk begynner å bruke fornybar energi i stadig større grad, så betyr det også at det er en del næringsvirksomhet som taper penger. Hvem har da ansvar for at aksjonærene taper verdier? Eller at vi er utsatte for fysisk klimarisiko, og vi ser at kommunene får større utgifter. Hvem har ansvar for sikkerhetsselskapene for større utgifter? Hvem har ansvar? Hvem skal ta sluttregningen? Og da ser vi allerede på lokalt, så ser vi at jo, når det kommer da veldig mange klimarelaterte katastrofer, så ser vi at forsikringsselskapene er jo ikke så veldig lenge interessert i å betale hele regningen. Og de veldig ofte nå, så ser du eksempel på at de går til kommunen eller på de som har ansvar for infrastrukturen og sier at disse skadene her, de er blitt så store fordi at dere for eksempel ikke har vedlikeholdt infrastrukturen som skal ta hånd om overflat vann. Og du har et såkalt regresssøksmål, og det kommer det til å komme flere av. I næringslivet så ser vi også det samme. Og vi ser i USA, så ser du at det er veldig mange stater og byer som nå går til et klimasøksmål mot oljeselskapene, for de sier at dette er selskap som ikke bare har tjent på et skadelig produkt, men de har også holdt tilbake kunnskap om sammenhengene mellom fossil energi og utslipp og de problemene vi står for i dag. På den i USA så er det et universitet som fører en database over klimarelaterte søksmål både i USA og i verden. Og hvis du går inn der, så ser du egentlig at hvor mange sånne søksmål som nå foregår. Og det vokser måned for måned over hele verden. Så oppsummert, som en kommune eller bedrift, så er det 3 forhold man skal ta hensyn til. Fysisk klimarisiko, og da er det jo hva vil ekstremvær ha å si. Hva vil havforsuring ha å si? Hva vil enda mer styrtregn ha å si? Hva om havet stiger? Enda mer enn det vi kanskje har trodd. Hva konsekvenser får det for oss? Og hvordan kan vi
håper jeg, minimere på en måte, skadene. Overgangsrisiko akkurat det samme. Hva skjer hvis Europa virkelig skyter fart i omstillingen de har sagt de skal vise Gud på? Hva skjer med gassforbruket og våre eksportinntekter? Hva vil skje etter korona med reisevanene våre? Vil sånne møtesetter her bli mer vanlig? Og hva vil det si for oljeforbruket? Og hva med kvoteprisen i Europa? Hvordan vil den slå inn på strømprisene i Norge? Og mulighetene for å ta ut utbytte fra de offentlige eide kraftselskapene? Og ansvarsrisiko, det gjelder både politikere og det gjelder styre og stell rundt omkring. Hvem er det som, eller gjør man nok i dag ut fra kunnskapen vi har? Og hvem kan stilles ansvar i fremtiden? Kan mangle vedlikehold, for eksempel på infrastruktur, kan det være grunn for et fremtidig klimasøksmål? Dette er spørsmål som man må stille seg, og det er det egentlig klimarisiko handler om, og klimarisiko handler om. Men så er det også en siste foil som er viktig, og det er at veldig ofte når vi snakker om klimarisiko, så snakker vi om nedsiden og risikoen. Men dette er også en mulighet for de kommunene og de virksomhetene som på en måte møter dette offensivt, så er det også muligheter, for det betyr at man er kanskje hakket foran de andre aktørene som ikke tar dette på alvor i tide. Så det var egentlig mitt foredrag. Takk skal du ha.